Vi har som sagt et tema som heter kropp og psyke. Psyke. Kropp og sjel. Og det neste innslaget vi skal ha, der Trond Kirkvåg nok litt mer opptatt av kroppen sin enn av sjelen sin, men la dette være en innledning på frihetsredelsesesongen med alle de som driver og trener i skauen nå. Det er snart bart. God sesong.